Lengdebegrepet litt vanskelig å forklare. Det vel omtrent like vanskelig som å forklare hva tid er. Så jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal heller snakke litt om hvordan lengde kan måles. For en del år tilbake så hadde ulike land, de hadde forskjellige måter å måle lengde på. De hadde forskjellige målenheter. Blant annet så hadde Norge en tomme som var litt større enn en engelsk tomme. Og det hadde de valgt helt bevisst, fordi når Norge eksporterte tømmer til England, så ble tømmeret litt kortere på grunn av at det tørka, slik at antall tommer skulle stemme overens etter at tømmer hadde kommet fram. Så det er klart noen fordeler hadde de, men som regel, eller som oftest, så var det et stort problem at målenhetene kanskje hadde samme navn, men forskjellige lengder. Så i forbindelse med den franske revolusjonen, så bestemte noen seg for at de ville lage en ny målenhet som skulle være felles for alle. Den kalte de for 1 meter, og det skulle være avstanden fra Nordpolen ned til ekvator, delt på 10 millioner. Så hvis du ser i et atlas i dag, så ser du at det ca. 40 000 kilometer rundt ekvator. Og det stemmer ganske greit med denne definisjonen her, siden avstand fra Nordpolen ned til ekvator, det en fjerdedel av jordkloden, cirka. Men den definisjonen er ikke nøyaktig nok for at den skal være brukbar i avansert fysikk. Så en trenger en definisjon av meter som litt bedre. Så den moderne definisjonen, det 1 meter er den strekningen lyset beveger seg i tomt rom i løpet av brøkdelen 1 delt på 299.792.458 av 1 sekund. Og det er jo litt merkelig definisjon, men det er to ting som er fint med den definisjonen. Det at når en har sagt at meteren skal være sånn, så stemmer den veldig godt overens med sånn meteren har vært tradisjonelt. Og det andre at denne definisjonen mye lettere å forstå enn definisjonen av 1 sekund. Så denne definisjonen mye mer anvendelig i fysikk hvis vi ønsker å være presise. En annen fordel med denne definisjonen at lyset som beveger seg i tomt rom, altså farten på lyset i tomt rom, den faktisk uavhengig av når eller hvor du måler. Og den til og med uavhengig av hvordan lyskilden beveger seg i forhold til du som står og måler. Og det en veldig merkelig egenskap med lyset, at det sånn. Men det har vi funnet ut, eller forskerne har funnet ut, det sånn. De har klart å verifisere det gjennom eksperimenter mange, mange ganger, og vi har bygd teknologi som baserer seg på det, så vi vet at det sånn. Men det betyr at den definisjonen av 1 meter, den veldig solid. Når vi først har fått meteren på plass, så kan vi se litt på hvordan vi bruker meteren i regning. Det ofte snakk om at vi trenger å regne om mellom forskjellige målenheter. Selv om vi har bestemt oss for målenheten 1 meter, så kan det i mange forskjellige tilfeller være veldig praktisk å bruke sånne avledede målenheter på grunnlag av 1 sekund. Så hvis vi ser den tabellen her, det en tabell jeg pleier å bruke hvis jeg skal regne om mellom målenheter. Skal jeg demonstrere hvordan den funker. Så jeg setter opp to eksempler her. Ofte når vi skal regne på oppgaver i fysikk, så ønsker vi å få alt uttrykt ved hjelp av meter. Og så hvis vi måler noe 32 mm langt, og skal bruke den lengden videre i et regnestykke,
så bør vi alltid regne det om til meter. En er ikke nødt til det, men hvis en gjør det konsekvent, så er det lettere å unngå å gjøre feil. Så hvis en har dreisen på det her, så klarer en raskt å regne det om automatisk, men jeg kan vise en teknikk som alltid funker. 32 mm i meter. Vi skal uttrykke det i meter. Da finner jeg første millimeter. Det vil si jeg finner et ett-tall her som står under millimeter. Det er det jeg skal regne fra. Og denne tabellen forteller meg at 1 millimeter, det er det samme som 0,001 meter. Fordi det står på samme linje i tabellen. Så jeg setter opp det først. Sånn. Men jeg skal jo ha 32 millimeter. Og da trenger jeg bare gange med 32 på begge sider. Sånn, og da får jeg at 32 millimeter er lik 0,032 meter. Jeg tar samme teknikk her borte, 42,3 kilometer i meter. De fleste vet med en gang at det må være snakk om 42.300 kilometer. Men la oss ta til teknikken bare for å sjekke at det funker. Vi setter opp 1 kilometer. 1 kilometer lik, da finner jeg 1 kilometer i tabellen, den har vi her, og det er like langt som 1000 meter, fordi det står på samme linje. Så kan jeg gange med 42,3 på begge sider, og da får jeg at 42,3 kilometer, det er 42.300 meter. Og når det gjelder lengde og regne om lengder, så er det selvfølgelig mye lettere enn å regne om areal. Men jeg har tilsvarende tabeller for areal og volum som en kan bruke. Og hvis en bruker denne tabellmetoden, så er det som sagt lettere å regne riktig.